Hallo! Video 4 om grunnleggende bruk av Google-regneark skal handle om to ting. Det er å zoome inn, og så er det å fullføre rekke med tal eller tekst. En veldig fin måte å spare tid på. Å zoome er veldig enkelt. Her oppe på linja så ser du det står 100% i utgangspunktet. Det er vanlig størrelse. Du kan bare klikke og velge her 125%, så zoomer du inn mer. 150, 200. Så zoomer vi inn på rutenettet her, men resten av all tekst og resten av skjermen, det er samme størrelse. Det er kun rutenettet her med rad og kolonne som blir forstørret. Og det kan være en veldig fin fordel. Jeg tror jeg skal jobbe med 150, ja, 175 kan jeg ta nå. Da kan jeg skrive inn et eget tal her med 175 for eksempel, prosent. Det er passelig. Spesielt hvis du ser video på mobilen, der er det greit å ha litt store tal. Så skal jeg vise det å fullføre rekke med tekst eller tal. Det høres mye mer komplisert ut enn det egentlig er. Det er ganske enkelt en måte å spare tid på. Hvis du har 1, 2, 3 her, så skal du fortsette å skrive 4, 5, 6 nedover helt til 20 eller 30. Da kan du merke 2 eller 3 av disse tallene her. Bare hold inn og dra sånn, og merke to av dem for eksempel, eller to siste. Da forstår regnearket at det oppfatter at det er to påfølgende tall i en rekke. Og hvis du tar den lille blå firkanten i hjørnet her, hold musepekeren over der til det kommer et kryss. Klikk, hold og dra nedover. Da vil du få resten av tallrekka på den måten der, automatisk. Det samme skjer hvis du har annet tallrekke. 2, 4, 6, og så videre. 8, 10, 12, 14 skal fortsette ned. Det blir alle partallene nedover. Kan du gjøre akkurat det samme. Så da slipper du å skrive opp alle tallene for hver gang. Veldig praktisk. Her er enda et eksempel. 10, 20, 30, og så videre. Det går an også med tekst, med enkelte ting som har faste rekkefølge. For eksempel vikedager. Nå er det dessverre sånn at det funker ikke med nynorsk, da, så det funker ikke når du skriver måndag, men med mandag fungerer det. Da kan du gjøre sånn, så får du alle vikedagene. Og du kan gjøre det for eksempel, skriver du her januar, du kan starte midt i året, skrive april. Og hvis du gjør det samme der, så får du resten av månedene nedover. Da slipper du å skrive deg en selv. Veldig praktisk. Og i tillegg så kan du, hvis du har nummerert noe oppgave 1, oppgave 2, og skal føre opp det nedover, eller termin 1, termin 2, hvis du skal jobbe med et nedbetalingsplan og sånn i matte, da kan du bruke akkurat samme. Veldig fin måte å spare tid på. Det var det.